Jeg heter Enrico Enge. Jeg jobber som prosjektleder i IKOPAL TAG avdeling Stavanger. Min rolle på byggeplassen er å koordinere samarbeid mellom de forskjellige fagene, slik at alle har en effektiv drift på byggeplassene. Ikke minst kvalitetskontroll og overvåkning for HMS. Når jeg får overlevert prosjektet fra kalkulasjonsavdelingen, tegner jeg tak og bestiller varer. Jeg må sette sammen et lag som gjennomfører prosjektet, og underveis følger jeg opp prosjektet i byggemøte og samkjører samarbeid med andre fag. I tillegg er det veldig høyt fokus på HMS på byggeplassen. Du møter mye forskjellige folk og treffer på mye utfordringer underveis. Det er veldig kjekt å jobbe som prosjektleder. IKOPAL står for veldig gode verdier som tradisjon og kvalitet. Og det er jeg veldig stolt av å være en del av. IKOPAL er en veldig kunnskapsrik bedrift som har en veldig stor produktutvalg for å finne optimal løsning på kundens behov. Vi går ikke snarveier.